Ok, hallo og velkommen til den siste tramposkate-videoen. Grunnen til at det er den siste er ikke fordi jeg er lei. Det er fordi jeg klarer ikke noe opp mer nå. Så jeg har kommet til grensa. Siden forrige har jeg ikke klart å lære noen vanlige triks. Og det er ikke kødd engang. Men freestyle. Freestyle er litt sånn... Det er liksom... Det er lov å ha et bein på trampoliner. Det er lov å gjøre hva du vil så lenge du liksom ser kult ut. Så jeg har... Brettet mitt. Med kuleklippen. Det første brettet jeg filmet triks på. Det skal vi hoppe med. Men først må vi gjøre noe basic triks. For jeg har det. Noen triks. Som er vanlige. Så nå er jeg ferdig med oppvarming. Så i tilfelle er jeg ikke klar å se forskjell på freestylen og vanlig skating. Nå begynner freestylingen. Siste trikset så må vi ha en litt annen vinkel, for det innebærer at jeg hopper ned fra fjellet. La oss prøve. Ok, så det er alt det jeg kom på nå. Det kan være at det ikke er det siste gangen dere ser trampoliner. Det er bare siste gang dere ser en tramposkate hvor jeg gjør nye triks. Hvis jeg klarer å få med for eksempel Sander Nilsen, så skal vi prøve å ha et game of skate på trampoline. Som en avslutning, dette kan ikke være avslutning nok, for det er sikkert ingen av de triksene jeg har gjort, det er sikkert kule som en avslutning. Så det jeg skal gjøre er at kanskje i morgen eller noe sånt, så skal jeg prøve å få laget en tramposkate-montasje av de beste triksene jeg har gjort på tramposkate som en avslutning. Så jeg håper at dere kanskje vil like det. Jeg må bare sette meg ned litt og, og tenke om jeg har glemt noen av triksene jeg skulle gjøre. Jo, et! Så i hvert fall nå er vi ferdig, så da kan vi egentlig bare hive oss på avslutningstoget. Tut, tut. Kill me. Watch.